Men jeg var litt nervøs. Klamme hendene og... I dag så begynner alvoret. Jeg begynner på første skole på Høgskolen i Oslo og Akershus. Jeg begynner på barnehagelærerutdanninga. Trives veldig godt i å jobbe med barn. Jeg har tidligere gått grunnskolelærerutdanninga. Så litt nervøs, kjenner jeg. Aldri jobbet i barnehage før.